Ja, ja, vi kan være med nå. Vi kan være med. Nei, som vi ser rett bak meg nå, så ankom den første båten på toppen. Så dette altså de første kanonene som har gått i land på Utoeya. Det helt unødvendig å si at dette selvsagt blir et sterkt møte. Her vil man først få en orientering av politidirektøren og helsedirektøren om hva som skjer på Utoeya. Deretter...